Skal vi vente i ti sekunder, har vi lært <laughs> Velkommen. Eh, det, vi skal nå starte med en introduksjon i lager- og produksjonsplanlegging. Og eh, Det første de lurer på, er det, er det hvor mange er det som har hatt matematikk én? 100, Emma 100. De fleste av dere har hatt det faget, sant? Ja, det er bra. Eh, det faget her bygger på et, en del ting dere lærte i det faget der. Husker dere noe han kalte for eoku? Og så var jo la grande, som han kanskje plagde dere med på slutten av kurset. Eh, det kommer vi til nå å bygge på videre. Vi starter der han slutta. I det faget her Så eh, tenkte Først skal vi snakke litt om hvem jeg er. Navnet mitt er Bård Inge Pettersen. Jeg har jobba selvstendig som systemutvikler, med fokus på matematiske optimeringsmodeller. Før der så drev jeg sandvolleyball, faktisk. Så jeg drev på med litt forskjellige ting. Men på tidlig på 2000-tallet så jobba jeg her på Høgskolen i Molde og deltok også i et prosjekt som de hadde på Hustad marmor. Og starta også en doktorgrad i logistikk. Jeg er da utdanna på NTNU i Trondheim i matematikk. Så dere kan være tippe om dette faget her det blir en del regning på. Det, det blir det. Jeg har sjekka litt ut hvem dere er. Og funnet ut at i Molde så er en avdeling for bachelor i logistikk og 'supply chain management'. Ganske mange av dere. I tillegg så er det et i årsstudium i bedriftsøkonomi. Og så har vi også hørt at det er et valgfag i bachelor i økonomi og administrasjon. Er det noen her fra bachelor i økonomi og administrasjon? Ja, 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 bra. Dere er ett eh, klassetrinn over, ikke sant? Ja. Eh, Og så har vi Kristiansund. Hei. De er der. Eh, men de er der ikke live, så de kommer i morgen. Eh, det er da bachelor i petroleumslogistikk. Så vi har fire forskjellige fagretninger her som skal ha det samme faget. Så Dette faget her er et ganske grunnleggende fag. og Derfor kommer det også ganske tidlig i, i bacheloren. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om faget. Men før jeg snakker om faget, så kan jeg snakke om alt materiellet som ligger ute. Det ligger ingenting ute foreløpig. Faget har endra navn fra det det har vært før. Før het det Introduksjon i supply chain management. Det, det, var det, det var det tilsvarende faget før. Nå heter det eh, lager- og produksjonsstyring. Og med det så har innholdet også eh, endra seg litt. Da. Så vi har jobba en del med eh, hva faget skal inneholde. Og, eh, men vi er ikke helt på plass. Så eh, den totale undervisningsplanen kommer rett rundt hjørnet. Bare så det er nevnt. Eh, vi har fire forelesninger og fire øvinger per uke. Faget går som sagt både i Molde og Kristiansund. Jeg eh, er i en prosess hvor jeg skaffe inn hjelpelærere eh, som skal bidra i øvingene. Opplegget kommer til å bli relativt likt det opplegget som var i matematikk som dere hadde i fjor. Uh, som du sikkert har skjønt så er Jeg og Per Kristian Rekdal relativt gode buddies. Vi har kjent hverandre siden vi var ja, på ungdomsskolen. Uh, og vi, f vi samarbeider egentlig ganske tett også med det nye fagene har, statistikk. ja, Nevnte fagplanen den kommer. Og den kommer innen ei uke. ok Det er bare noen få ting som vi vil ha på plass. Og Den ene, ene tingen som vi prøver å få til her i det faget, her er eh, at det kommer eksterne bedrifter på besøk som kan komme og snakke om lager- og produksjonsstyringa deres. Eh, hensikten er å få en litt motivasjon i faget. Høre hvordan det virkelig er. Vi snakker jo om teori, sant? men teori og praksis er ganske forskjellige. Sant? Så det kan være sunt å bare høre hva er det de sliter med. Og vi har mange bedrifter i fylket vårt som har store lager- og produksjonsutfordringer. Så vi ønsker å få på plass det. Jeg har et håp om å kanskje få til fire, fire gjestebesøk. Og Da prøver vi jo også å velge en bedrift som eh, har et spesielt område i faget. ikke sant? Så Bedriftene er ikke helt like. Eh, når det er på plass, så kommer fagplanen ut. Jeg tenkte vi skulle snakke litt om øvingsopplegget. Jeg eh, regner med at Vi skal ha seks øvinger. Det blir 14 dager mellom hver øving og Vi kommer til å synkronisere med dem som har statistikk. Er det mange som har statistikk her? Ja, relativt mange. Statistikk kjører et relativt tøft opplegg. Og vi gjør det samme. Så vi har koordinert oss med at når han legger ut ei øving i statistikk, så er vi på slutten av ei øving. Så det blir ei uke i motfase hele tida. Om å gjøre å få slik at dere ikke får dobbelt opp eh, på ukesbasis. Eh, alle øvingene er obligatoriske. Det er en fallskjerm for dere. <laughs> eh, for det faget her er regnmessig ganske tungt. Snakke litt om litteraturen. Det kommer til å bli lagt ut et compendium. Ikke helt ferdig med det heller. Jeg legger det ut i fire deler, så det er ingen lærebok i faget. Men jeg kommer til å legge med støttelitteratur. Og med Det så betyr det med andre ord at jeg bygger det kompendiet ut fra støttelitteraturen. For det første så får dere da hele faget på norsk. Og for det andre så, er, så hentes eh, pensum fra mange forskjellige lærebøker. For det er, det er veldig vanskelig å finne én lærebok som passer til faget. Eh, og dermed så plukker jeg litt her og plukker litt der og bygger faget som en helhet. Eh, og Derfor så velger jeg å ikke bruke en lærebok i faget, men heller lage et kompendium for dere. Eh, litt i samme ånd som ble gjort i matematikkfaget. Uh, jeg kommer til å dele ut det i fire deler. Uh, og det kommer da fortløpende. So. Okay. Bare for å sagt det. Uh, hvis dere har spørsmål, så må dere bare spørre. <laughs> Absolutt lov å kommunisere her, altså. Det. Pensum. Da blir det Compendium som blir levert ut. Blir pensum I tillegg til forelesninger og øvinger med løsninger. Så det blir da pensum i faget. Eksamen fredag 22. mai, den må dere holde av. Da skal dere i ilden. Litt om eksamen. Jeg hadde nettopp et fag i Ålesund i høsten som var Da, da hadde vi først en generalprøveeksamen. Det regner jeg med at vi kommer til å ha i det faget her òg. Det betyr med andre at jeg lager en eksamen til dere som ligner svært på den eksamen dere kommer til å få, med variasjoner, selvfølgelig. Eh, tanken er at Faget er relativt nytt. Vi har lite eksamensmateriale å hente ifra i forhold til eh, gamle eksamensoppgaver. Det er ikke så veldig relevant. Eh, for, å da, for at dere da skal få en litt bedre eksamenstrening, så kommer vi til å lage en relativt eh, tett opp mot prøveeksamen. Prøve det betyr altså at vi bare leverer ut eksamen. Dere jobber med den sånn som dere vil. Og så går vi gjennom den sammen. I det faget jeg hadde i Ålesund, så oppnådde vi da at det var ingen stryk og ingen E, EFE. -E, ingen E, men, heller, men også få A. Så skal man få A i faget, så må man jobbe. Eh, men går man gjennom hele eh, øvingsopplegget her, så, så kan du være garantert på at du, at du står. Så eh, Lag en sånn type eksamen som der det er lett å stå hvis du gjør jobben, og det, men det er vanskelig å få A. Da må du stå på skikkelig. Vi har lagt ut eh, Facebook-gruppe. Eh, de av dere som er vant til eh, han Per Kristian og Rekdal. De kan fortsette i samme stil. Er ganske aktiv på Facebook, svarer egentlig ganske kjapt og nesten når som helst. Da da, er det da, Vi er da ute etter spørsmål som dere lurer på. En veldig god måte å kommunisere på. I tillegg til at da legger ut informasjon hele tida. F.eks. når neste øving blir lagt ut. Selv om, det blir gans, selv om det står i en fagplan, så er det alltid greit å bli påminnet om det. Så det, det, da vil jeg kalle det en påminnelse. Det kommer påminnelser til dere hele tida. Hi Molde X eh, er jo hjertebarnet til kompisen min. Der legges eh, alt kursmateriale, I tillegg til frontet selvfølgelig. Eh, det blir videoer av timene. Eh, jeg har tre barn. Det har ikke han, Per Kristian Rekdal. Eh, det betyr at jeg skriver eventuelle løsningsvideoer. Jeg skal prøve så godt jeg kan til å legge ut slikt på video, eh, og også video av utvalgte emner. Og Med ordet 'utvalgt' så betyr det at dere kan komme med ønsker om de tingene dere synes er komplisert som man ikke forstår. Så kan, vi, så kan, vi, så kan dere be sende en forespørsel som er. Så kan jeg lage en, prøve å lage en så god forklaring på det som mulig på en video til dere. For som regel, hvis det er, at noen, hvis det er flere enn en eller to Som lurer på det samme tingen, så betyr det at det gjerne er generelt i hele klassen. at man sliter med det. Og da, da har vi en hensikt med å legge det ut uh, spesifikt. Litt om uh, selve faget. Uh, det er hardt arbeid. Og uh, dere kommer ingen vei med det faget her hvis dere ikke står på, altså. Det er helt sikkert. Han vi skal gå gjennom relativt mye stoff. Og det er fordi at sjølve dette her skal være en introduksjon til mange andre fag som, vi, som dere kommer til å møte videre i i bachelor- og videre skolegang. Eh, synes du du husker at det er over seks fag hvert fall, som er direkte relatert til dette faget? her. No, en del av dem er på mastergradsnivå. Men eh, eh, to av dem er også i, i vanlig bachelornivå. Eh, ved å gjøre en god jobb i det faget her så får man da også en veldig god flying start videre i, i studiene deres. Så det er anbefalelig. Jeg har satt ned noen målsettinger om faget. og... Først og fremst ønsker jeg at dere skal forstå de enkelte lager- og produksjonsmodellene som ligger i grunnen i en virksomhet. Det betyr med andre ord at når man Og hvor er det man ofte møter disse lager- og produksjonsmodellene? Jo, man møter det i... Eh, ved hjelp av Når du jobber med IT-systemene Gjerne et ERP-system eh, Håndtere disse lager- og produksjonsmodellene for dere. Eh, verden er da sånn da at eh, disse ERP-systemene sliter med å beskrive den fullstendige produksjonssituasjonen i en bedrift. Hvis du, sjekker, hvis, du, hvis du ser på hvor mange det er som faktisk bruker planleggingsmodulene i ERP, så er det svært få bedrifter som gjør det. Rett og slett fordi at de sier at ja, men dette her stemmer ikke for vår bedrift. Det blir ikke helt rett. Hvorfor skal vi da Uh, bruker noe som ikke blir rett. Det, det, da bruker vi heller vårt eget hue. Uh, og, og de mest fundamentale funksjonene som ligger i grunnen i et IT-system i en bedrift, uh, de presenterer dataene til dere. Og da er det dere som skal uh, lage produksjonsplaner, må bruke da, deres eget hue til Å finne gode svar. Så det å forstå hvordan de henger sammen, er et helt vesentlig mål i faget her. Og Så, så kommer da den biten som er vanskelig. Når vi først forstår hvordan modellene er per, per i dag, hvordan de, hvordan de ser ut i bedriftene, så må dere da være i stand til å kunne utvide de modellene, kunne tilpasse dem til den enkelte bedriften. Et, ofte et, et, et kjent ordtak i ERP-verdenen er det at man tar ERP og så prøver man å skvise bedriften inn i ERP-systemet. Og ikke omvendt. Og Det er et stort problem. ERP-systemet er stort, det er rigorøst, det er vanskelig å, å, å få til å fungere akkurat sånn som du vil. så du prøver bare å... Skvise bedriften din inn det ERP-systemet. Da er det ERP-systemet som blir den førende faktoren og ikke de faktiske problemstillingene du sitter med. Ok. Det var introduksjonen i faget. Er det Noen spørsmål? Vi har kanskje glemt ut noe Ingen spørsmål? Uh, vi kommer til å starte light. Regner med at alle har hatt en god ferie også, og nå er jeg nå i feriemodus. Så, så, så vi, forst, vi, vi starter ikke i 120. Så Det betyr at i dag så holder vi på eh, ikke så voldsomt lenge. Og det blir heller ikke øvingstimer i dag, selvfølgelig. Vi har ikke noe å øve på. Eh, det samme gjelder på fredag, og, og det samme gjelder også på Eh, onsdag kommer til å legge dette her ut på Facebook, til dere så dere, alle som ikke er her, får vite det. Eh, men etter denne timen her, så blir det neste neste time blir på fredag. ok eh, Også litt av årsaken til det er at jeg veit at de som skal ha statistikk, får et relativt hardt kjør denne uka her. <laughs> Så so, det er good cop, bad cop, for å si det sånn. So, uh, uh, for der vet jeg at der blir øvinger, både forelesninger og alt mulig. Så so, uh, so vi starter light. Uh, vi går gjennom basic teori. Uh, og uh, uh, Vi begynner nok ikke med de, med de avanserte modellene før i, i neste uke. Og en annen ting Vi begynner heller i in, jeg tror det at neste uke så legges øving i statistikk ut. Så det blir ikke øving her før uka etterpå igjen. Så dere får det ganske rolig nå i starten. Det betyr ikke at dere ikke skal følge med. Det er helt fundamentale ting vi kommer til å gå gjennom denne uka her. Men det blir en oversiktsmodell som kommer igjen og igjen, og igjen hele veien gjennom kurset. Så det, dere, det vi skal gå gjennom denne uka her, kommer til å sitte ganske klistra inn i huet på dere. Eh, OK. Vi kan ta ti minutts pause før vi kjører på igjen og da ser dere for meg at vi holder på til klokka er halv elleve. Er det greit? Ok.